Den teknikken her viser veldig klart at når du klarer å tenke, du klarer å kontre negative tanker med positive tanker, så får du det bedre. Og det er ikke så veldig ofte jeg har brukt denne her. Som dere ser, så er jeg en ganske positiv person. Så jeg har ikke så veldig mange depressive stunder. Det har du ikke sett. Hæ? Du har ikke sett at jeg er positiv? Nei. Er du blind? Men det var en gang jeg var veldig presset, en veldig presset situasjon, og da var det helt på tuppa. Og så tenkte jeg må bare gjøre det som jeg sier til pasientene mine at jeg skal gjøre. Da oppdaget jeg, da var det 6 negative som spant samtidig, og alle var litt sånn store. Men jeg fikk dem ned, en på hver side, og så begynte jeg systematisk å ta det positive. Og jeg kjente det. Løftet seg etter første, løftet seg enda mer etter andre, løftet seg enda mer etter tredje, og på sjette så var det yeah! Sky's the limit! Så jeg var helt deprimert til å være nærmest ekstatisk. Så det kan være veldig effektivt, ja. Men hvis du ikke finner noe positivt da? Ja, det er jo et problem. Hvordan skal man dra det ut av? Ja, men jeg kan for så vidt ikke tenke meg at jeg ikke kan klare å finne noe positivt. Men det som kan være litt dilemma er det at dere som terapeuter ser veldig lett det positive. Sånn at dere kan se at ja, men du har jo positive ting ved deg, jeg tror du er en god far, og så videre, sånn. Men det kan være litt sånn, det hjelper ikke så mye hvis ikke pasienten tror på det. Sånn. Så det er en kunst dette her med å få overbevist veldig forsiktig og få det dratt ut av pasienten. Helst er det best hvis du klarer å få det gjennom en sånn, kanskje litt sånn, noen av dere kan sikkert motiverende interviewing, ikke det kalles. At dere på en måte klarer å dra det ut av deg. Klarer å få deg til å definere positiviteten. Det er det ideelle. Men, ja. Du bruker ikke som skalering, altså hvor mye tror du på tanken. Det var jo noe vi lærte når vi tok utdannelsen i kognitiv terapi. Ja. Hvor mye tror du på det? Hvor mye tror du på det, ja. På et skalaspørsmål. Har dere... Skalering av Det kan være veldig nyttig å ha sånn fra 1 til 10 eller 1 til 100 eller noe sånt. Hvor mye tror du på dette her? Hvor viktig er det for deg? Hvor mye angst har du? Hvor mye depresjon har du? Og så videre. Sånn, litt som vi gjør i EFT-en, at vi tar hvordan du har det før du begynner, og så hvordan du har det etter du begynner. Vi gjorde dette en god del på en sånn angstgruppe som vi hadde. Og de ble så lei av det. De ble så lei av å skalere alt mulig her i verden. Så jeg har på en måte ikke lagt så veldig mye vekt på det. Men det kan være veldig nyttig av og til, for av og til så sier jeg, ja, nei, jeg er så deprimert i dag. Har sånn angst. Og så hvis du da spør på en skala fra 0 til 10, hvor mye angst har du da? Ja, 2. Depresjoner? Ja, 3. Og ja, mye angst og depresjoner, ja vel. Så en kan av og til bli litt lurt av å ikke spørre sånne spørsmål, for det bare sier en ting, og så tror vi at vi vet hvordan det oppleves. Og det kan være nyttig av og til, men være forsiktig med ikke bruke det for mye, tror jeg. Det er mange som assosierer det som en negativ ting med kognitiv terapi, at det skal på død og liv være skjema, og alt skal være skalert fra 0 til 100. Det blir litt lei av dette her, for å si det sånn. Vi kjørte en sånn angstgruppe der vi fikk lett til å kjøre sånn back depression inventory hver gang, og så kjørte de Hamilton Anxiety Scale hver gang. Og de sa, vær så snill, ikke en gang til, jeg orker ikke svare på disse spørsmålene en gang til, det blir liksom så veldig mekanisk. Så den er fin, men vær forsiktig at dere ikke bruker det for mye, tror jeg. Men det kan være lurt innimellom, bare for å sjekke at dere på en måte er på bølgelengde, at dere snakker om de samme tingene. Når du er deprimert, så er det veldig deprimert, eller så er det kanskje bare litt deprimert, og så videre. Noen ganger kan det også, hvis pasienten ikke selv føler framgang, for eksempel, så kan man også på en skala fra 1 til 10, hvor deprimert synes du at du er? Jeg har 4, ok. For 3 uker siden så var du på 6. Ja, sant, ja. Det kan være veldig nyttig på den måten, men forsiktig med å ikke bruke det for mye. Det kan også være lurt å kjøre en sånn back depression inventory av og til. Det kan være lurt å kjøre en madress av og til hvis dere har prøvd den. Den er jo litt fin på den måten at det er dere som skårer den. At det er dere som gir en 0 til 6 på de forskjellige punkter. Så da, hvis dere er veldig optimistiske, så får pasienten en god skåre. Det blir mye bedre enn sist gang, for terapeuten er så optimistisk. Ja, men i alle fall. Nå skal vi ta en av disse tankefeilene som jeg synes er en av de viktigste. For det
den typiske pasienten som har alt. Alt er ok, snill mann, oppmuntrende familie og så videre. Men så deppa. Det er ikke noe som er bra likevel. Har dere vært borte sånne? Sikkert. Kanskje dere har noen i familien til og med. Det er ikke så veldig uvanlig at folk kan ha alt, men allikevel synes alt er veldig trist. Jeg hadde en sånn pasient i Mauritius. Det var han som hadde resurrection-greiene. Det var sønnen som hadde sendt han, og faren var ikke så veldig interessert i å gå i terapi selv. Ja, men han gikk nå til meg, og så etter 5. gangen så spurte han, ja, du, jeg lurte på en ting. Hvor mange ganger tror du jeg må ha gått hos deg før jeg føler meg bedre etter å snakke med deg, enn i stedet for å føle meg verre? What? Føler du deg verre etter å snakke med en sånn positiv person som meg? Det var jeg lite vant med. Jeg var heller vant med at jeg heller ville ha timer, fordi jeg følte det ble litt sånn smittet av min optimisme da. Ok, føler du deg verre etter at du har snakket med meg, sier jeg? Ja, jeg trodde det var sånn det skulle være, så. Nei, det er ikke vanlig at folk føler seg verre etter å snakke med meg. Men hva er det jeg gjør det som gjør at du føler deg verre? Ja, for eksempel sa i dag så synes du det var så veldig flott at jeg hadde klippet plenen. Du roser meg sånn for at jeg hadde klippet plenen. Altså, før når jeg ikke var deprimert, så klippet jeg plenen, vasket bilen, laget middag, malte huset. Alt på en dag. Og nå roser du meg bare for å ha klippet plenen. Det viser jo bare hvor dårlig det står til med meg. At jeg må roses for å ha klippet min egen plen. Herlighet, liksom. Sånne ting, sa han. Altså, du roser meg for ingenting. Jeg synes det er ingenting i alle fall. Så sa jeg, ok. Og så prøvde jeg å si en annen sånn positiv ting som jeg pleide å si til han. Ja, men så popper du 4-5 negative på den også. Så sa jeg, ok. Si en gang til når jeg sier det, så sier jeg en positiv ting til. Hva får det deg til å tenke på? Bang, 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 bang. Det er 5 negative på den også. Aha, tenkte jeg. Da klarte jeg å tenke mer metakognitivt. Selv om dette var før metakognitiv terapi kom ut offisielt. Så gode terapeuter er litt foran sin tid, for å si det sånn. Så tenkte jeg, aha, men ser du hva du gjør nå? Jeg sier en positiv ting, og så kontrer du med 5 negative. Så sier jeg en positiv ting til, så kontrer du med 5 negative. Så sier jeg en 3 positiv ting, du kontrer med 5 negative. Andre ord, du gjør akkurat det motsatte av denne en negativ, mange positive teknikken. Når du får en positiv fra meg, så kontrollerer du automatisk med 5 negative. Det har han aldri tenkt på. Det har han ikke tenkt på. Og så sa vi, nå får du oppgave hjemme til å legge merke til om du gjør dette her veldig ofte. Skjer det noe positivt, så har du en sånn automatisk strategi nærmest om at du kontrollerer med negative tanker. Jo, han oppdager det. Og så sa jeg, poenget blir jo da når du oppdager at du holder på å sprette ut med 5 negative, at du da stopper deg. Så sier jeg trenger ikke gjøre dette der, jeg kan ta den positive for det den er. Jeg trenger ikke å si 5 negative ting til meg selv for hva positive. Og da fikk jeg den der med. Yes! Wow! Plutselig ganske betraktelig bedre. Det som er typisk når man treffer på dette metakognitive, når folk ser at vi gjør dette hele tiden, så får en veldig brå bedring, for å si det sånn, sammenlignet med å bare kjempe mot den negative. Så, for å si det sånn, veldig utbredt og veldig skadelig når folk bruker dette hele tiden, for det er ingenting som kan gjøre deg glad. De finner noe negativt, for alt er positivt. Så de gjør på en måte det motsatte av det som jeg sier, finner det positive i det negative. De finner det negative i det positive. Og litt oppstår positive terapeuter som bare kører på, jo mer det ser ut som det ikke reagerer, jo mer positivt kjører den på. Ok. Med disse folka så kan du faktisk prøve å si en negativ ting til deg, og det føler seg at de må bare kontre. Det er det som en mekanisme, de må bare kontre, og si det er noe positivt, hvis du sier noe negativt til dem. Så jeg kjenner en som er sånn, hun sier en negativ ting til meg, jeg sier en negativ ting, så kontroller med positivt, så sier jeg en positiv ting, så kontroller med negativ. Klar, det er ikke å være. Så en ser det at folk har sånne tankestiler som det holder seg i, og i det øyeblikket de blir oppmerksom på det, så klarer jeg å snu det. Men altså, du sier altså at det ligger, hos enkelte så ligger dette her med stadig tanken. Hva er det uttrykk for? Ja, det kan vi lure på. Sånn, men det lurer ikke jeg så veldig mye på. Jeg må forsøke å forstå det. Ja. Altså det kan hende at de er oppdratt til å være veldig
kritiske til å være veldig skeptiske. Akademikere har av og til en sånn tankegang at de må bare være kritiske til alt du får inn. Psykologer har det i forhold til sånne teknikker som det ikke. Nei, vi må problematisere, vi må... Jeg har ikke nok tro på dette der, det er alt for lett. Nei, det er ikke så enkelt som man tror, sant? Så det er litt en sånn... Det går litt sammen med utdanningsnivå, tror jeg, at jo høyere utdanningsnivå en har, jo mer drivende kontra, for å bli opplært til at du skal argumentere for og mot alt her i verden. Så du skal ikke bare akseptere ting. Så det er også litt sånn at det er når de beste ikke orker med, fordi de er så vant med å tenke negativt ut. Men jeg har ikke spekulert så veldig mye på hvorfor folk blir sånn. Jeg sier, jeg må heller prøve å forandre deg. Det er litt sånn en sånn lignelse i forhold til dette der med å spekulere på why? Hvorfor skjer det der? Hvorfor skjer det der? Tenk deg jo at du er et brennende hus. Du er virkelig av den psykodynamiske legningen, så sier du, lurer på hvorfor det brenner. Lurer på hva som har skjedd her. You gotta get out! Så du må komme deg ut av huset, og så kan du begynne å spekulere på det. Det kan være litt nyttig, men en må først komme seg ut av det, en må først få gjort noe med det. Dette her er ja, men, sant? Det er som regel det sier en menn, og så kommer de med sine negative. Det sier han, eller det gjør han bare fordi han er mannen min, eller bare fordi han har lyst til å være snill med meg, og så videre. Pessimistiske tankegang. Det positive er ikke av meg, og det vil ikke være det. Men hvis det skjer noe positivt, nei, det var bare en tilfeldighet, og det hadde ingenting med meg å gjøre. Mens det negative som skjer, det er sannsynligvis min feil, og det vil nok være det. Ja, folk som er skikkelig pessimister, de tenker sånn, de har det automatiske tankemønsteret. Jeg merker det veldig lett, for jeg har det motsatte tankemønsteret, det typisk optimistiske tankemønsteret, og dette her er han Martin Seligman igjen, han som var bak det gode ting-teknikken. Han har en bok som heter Lært optimisme. At en kan faktisk lære seg å være mer optimistisk. Det ser ut som det er litt sånn termostatsetting som en er født med, at noen er rent fysisk litt mer negative enn andre. Det ser ut som det finnes. Men at vi kan lære mye og strekke den noen grenser sånn at det blir mye mer positivt. Så jeg tror nok kanskje jeg er født litt positiv da, men jeg blir ikke mindre positiv av en positiv terapeut. For å si det sånn, at du blir utfordret hele tiden av negativitet, og på en måte prøver å komme til det med positivt. Så det som optimistene sier, og det som jeg ser at jeg bruker helt i terapi, og nå skal jeg fortelle dere hva en av pasientene mine reagerte litt negativt på dette her en gang. Sånn at jeg tenker at hvis det er noe som går veldig bra, for eksempel i terapi, så sier jeg, det der var på grunn av meg, jeg er en god terapeut. Den pasienten ble så glad. Selv om det kan godt hende det at det var en ekstra flink pasient som gjorde akkurat det jeg sa, og så videre, så sa de, ja, men det var på grunn av at jeg sa det. Yes, jeg er en god terapeut. Og så skjer det et eller annet negativt, og pasienten ikke blir bedre. Så sier jeg, ja, pasienten er feil. Ja, eller jeg prøver i alle fall å finne en grunn til at, ja, sikkert pasienten var ikke helt moden for akkurat den måten å tenke på, og det går nok bedre senere. Dette er nok veldig midlertidig. Det går nok over. Ja, jeg presenterte akkurat denne pessimistiske tankegangen mot min tankegang. For en sånn pasientforelesning. Og det var en av de glupeste som var der, og hun ble min favorittpasient senere. Hun skal få høre mye om på personlighetsforstyrrelsesdagen. Og hun sa, ja, men du bare lurer deg selv. Du lurer deg selv, bare tenker positivt hele tiden. Det er ikke sant. Tenkte jeg, hun hadde jo litt rett. Hadde jo litt rett til at jeg kanskje lurer meg selv litt, for jeg tenker så positivt. Men så kom jeg på det. Skal se om det er den som kommer her. Selvoppfyllende profetier. Det er det som gjør at dette her fungerer veldig godt som en mental tankegang. Hvis jeg hele tiden tenker at når jeg får en pasient til, yes, jeg er flink terapeut. Metodene virker, dette her går bra, jeg klarer hva som helst. Okay, hva vil det gjøre med meg til neste pasient? Da vil jeg være veldig entusiastisk, jeg gir veldig mye håp, jeg har veldig mye tro på meg selv, vi starter fantastisk flotte placebo-prosesser, og så videre. Og sannsynligheten for at neste pasient blir bra øker nok enormt.
hvis jeg hele tiden tar tak i det negative og sier ja, nei, dette her går ikke bra, det er ingen som responderer på min terapi, I'm a failure. Så kommer neste pasient inn. Ja, jeg tror vi får prøve litt negativ, positiv. Da ser vi at det kommer til å balle på seg det også, så det går nedover. Så jo mer positiv en er, jo mer positivitet vil en avle fram. Og på KID-kurser så pleier jeg å ha et sånt veldig enkelt eksempel som viser at dette er sant. Ola og Kari som skal søke seg jobb. Har dere det fortsatt på KID-kurser? Ja. Altså Kari er veldig positiv og tror at hun kan få jobb og er den optimisten. Per er negativ, pessimist. Så Kari må søke på alle jobbene hun finner på nav.no. Går på alle jobbintervjuer, er positiv og dette skal gå bra og sånn. Per han søker bare på et par jobber. Når han først får et jobbintervju, så er han så negativ at det skinner igjennom for hele fyren. Hvem tror dere får jobben? Selv om det er helt riktige kvalifikasjoner. Om det var kvinner begge to for den saks skyld. Det er helt sikkert Kari som får jobb. Og det tar mye lengre tid før han Per får jobb. Fordi det har forskjellige holdninger. Det har negative og positive holdninger. Så det er veldig lett å se at disse selvoppfyllende profetiene er det som driver fram det positive, og det som driver fram det negative. Og jeg ser det, så jeg blir mer og mer entusiastisk med å drive terapi etter hvert som året går. Få til den, få til den, få til den. Yes! Sånn, og det er veldig anti-utbrennende, for å si det sånn, å ha denne optimistiske tankegangen. Ok, nå skal dere få lære noe kjekt. Nå skal vi lære noe praktisk her på slutten. Nå skal dere få øve på det, og så skal dere få gå henge. Lynprosessen, er noen av dere som har hørt om det? Lightning process. Det har dere hørt om, sikkert. Ja, ok, så nå skal dere lære det. Men jeg kaller det for lynprosessen, for det er han, Phil Parker, han vil si lightning process, trademark. Trademark violation. Må ikke si det. Og han er veldig påholden på hva det egentlig dreier seg om denne lynprosessen, og det blir jeg veldig irritert på. Så nettopp derfor så underviser jeg om en litt kjappere variant av det som Phil Parker bruker på sine ME-pasienter. Det kan brukes på aller fleste lidelser, som han sier i bøkene sine, men jeg tror han forklarer hva det egentlig er. Det blir veldig irritert. Han er motsatt av Gary Craig, Phil Parker. Så lynprosessen, den er som følger. En litt forenklet variant. Vi skal forenkle den enda mer. Og den her er veldig fin for folk som ikke liker å skrive. På en måte så har vi jo en del teknikker som ikke går på skriving. Vi har Swishen, vi har EFT, og lynprosessen er også en uskriftlig teknikk, for å si det sånn. Og det går litt på automatisering. At vi klarer å automatisere en psykologisk prosess som hjelper oss til å gå i positivt. Så lynprosessen den går ut på det at når du merker at du har hatt en negativ tanke, så skal du si stopp. Med en gang liksom nesten kveppe deg selv og si stopp. Og det som driver lynprosessen, sånn som de har lært den på kurset, de må som regel få være for seg selv når de skal gjøre dette, for de skal snakke høyt med seg selv og hoppe rundt og styre på. Så jeg har laget en litt modifisert variant, som jeg synes er bedre da, selvsagt, som inneholder de essensielle ingrediensene. Så du skal si stopp. Og hvis du først har funnet ut at du har en negativ tanke, jeg klarer ingenting, jeg er rotete. Jeg klarer ingenting, jeg er rotete. Stopp! Og så skal du si godt gjort. Med en sånn god stemme. Ja. Hun som hadde lært den av Phil Parker, hun måtte jo selvsagt gjøre den på engelsk til og med, så hun sa stopp! Well done! Ja, ok. Vi kan jo godt gjøre det på norsk, tenkte jeg da, men hun insisterte på å gjøre det på engelsk. Så du skal tenke deg at du blir din egen trener, så du skal si til deg selv, godt gjort. Når du har klart å stoppe den negative tanken ved å si stopp, så skal du rose deg selv for at du har gjort det, for å på en måte dra deg litt ut av det. Akkurat som hun som sa, da henger det litt svin og sier, nei, jeg skal leve! Med en sånn positiv tanke. Sånn sier, jeg klarer ingenting, stopp! Godt gjort! Okay? Så dere må bruke dette her nonverbale som ligger i tonefallet til å dra dere ut. Men selv om dere gjør det helt internt og mentalt, så går det fint an å gjøre det. Okay? Og så kommer tredje punktet. Og dette her ser dere parallellen til 3 bud. Sånn, hva du vil ha da? Hva du egentlig vil ha i stedet for det du får av den negative tanken som du har. Ok, wow, jeg er så rotete, Hva vil jeg ha egentlig i stedet for? Hva vil jeg heller føle? Jo, jeg vil føle at det er noen ting jeg er flink til. Ja, ok, det var en god idé. Noen ting jeg er flink til. Sånn? Så det er om å gjøre å finne hva de vil ha som er positivt,
Og det skal da ikke være definert negativt. Mange sier nei, jeg ikke føler meg så rotete. Det leder ikke deg riktig. Hva vil du føle?